Sett i et historisk perspektiv har vi kristne veldig bra. Likevel ser vi at avstand de siste årene har økt imellom samfunnet og kirka. Derfor har jeg med meg en pinsepastor i dag for å snakke om dette og andre spennende tema. Vi er i gang. Rått. Thomas Netland heter du. Det heter jeg. Ja, og du fikk lov til å være med på denne. Ja, stemmer. Du fikk lov til å være med på denne podcasten. Ja, det fikk jeg lov til. Hva gir deg den æren? Hva har du gjort? Ja, det er et godt spørsmål. Hva har jeg gjort for å fortjene dette? Mm. Nei, jeg er jo en fyr som jeg er veldig glad i Norge. Veldig glad i Norge, si. Ja. Jeg elsker Norge. Ja, hva er jobben din da startet? Ja, ok, jeg kan begynne med det. Ja. Jeg jobber som, jeg har liksom to jobber da. Jeg jobber i kirke, jeg jobber som pastor, eller kreativ pastor kaller vi det, i sentrumkirken, en pinsemenighet. Kreativ pastor, altså det er egentlig... Altså jeg vet egentlig, hva kreativ betyr, men hva betyr pastor? Ja, det er litt på samme måte som ungdomspastor, så forstår man at det er en pastor for ungdommer, og en kreativ pastor og pastor for kreative. Aha. Tenk at de kreative iblant oss, de trenger litt ekstra pastoral omsorg. Mm. Så, så det er liksom litt min oppgave, og så jobber jeg også på en bibelskole. Stemmer. Rått. Bibelskolen Link. Vi har, vi er eid av 10 pinsemenigheter faktisk, så det er litt kult. Og... folk kan kanskje høre det at vi er fra samme plass. Ja. Mm. Lik dialekt. Yes. Sandnes. Sandnes. Stemmer. Har du vokst opp i Sandnes? Jeg har det. Jeg er en av de. Jeg er født og oppvokst i Sandnes by og har bodd der hele mitt liv. Det er 28 år faktisk. Så det er jeg stolt over. Altså Sandnes nå er jo blitt en helt nydelig by i forhold til hva det en gang var. Ja. Før var Sandnes bare en stor parkeringsplass. Nå har det liksom blitt sånn et skikkelig sentrum. Skikkelig sentrum. Åh, det er koselig. Ja. Og den beste plassen i Sandnes, det er jo, vet du ikke jeg sitter til? Nei, hva da? Coffeeberry. Ja. Du tenker sentrumskirken. Ja, sentrumskirken. Ja. Og Coffeeberry, altså alle gode ting kommer fra Sandnes. Visste du at pizzabakeren startet i Sandnes? Nei. Nå vet du det. Ja. Visste du at Europris startet i Sandnes? Nei. Nei, nå vet du det. Og Dolly Dimples? Ja. Det er helt vilt. Likevel så flyttet jeg til Kristiansand, og du er der med nå. Der er vi nå. Ja. Ja. Så to fra Sandnes i Kristiansand. Ja, det er kanskje det denne podcasten burde hette. Ja. Hva gjør du her? Nei, nå har jeg vært og undervist på en bibelskole her, og så skal jeg tale på et ungdomsmøte i kveld, og så skal jeg tale på en sånn der ledersamling for pinseledere i området her. Travel mann? Travel, men ikke stressa. Ikke stressa. Det føler jeg er to forskjellige ting. Ja. Nei, jeg er jo ikke travel, men stressa. Ja, ok. Du har ingenting på kalenderen, men du er sykt nevrotisk. Ja, okay. det er meg i et nøtteskall. Men det tror jeg handler om er veldig sånn interessert og liksom opptatt av veldig mange ting. Mm-hmm. Og veldig sånn overalt i tankene, men ikke sånn, får ikke gjort så mye for det. Ja, skjønner. Ja. Så det er min personlighetstype da. Jeg bare... Jeg er en sånn som starter ting, ikke fullfører ting. Ja. Jeg var litt sånn en drømmer. Når jeg var liten, så lekte jeg ikke med de andre kidsa. Det er helt sant. Jeg lekte ikke med de andre kidsa. Jeg gikk rundt på sånne steiner. Ja. Bare gikk og tenkte. Ja. Det var liksom nydelig. Så jeg vet ikke hvordan du var når du var kid. Nei, jeg var også veldig merkelig. Jeg var en helt sykt merkelig unge. Jeg var sånn, jeg tok på en måte alle rom. Jeg tok mikrofoner jeg ikke ble gitt, og plattformer jeg ikke var betrodd, og behandlet alle bursdager som min egen. Det var liksom all over the place da. Mm. Så for meg, nå kommer vitnesbyrdet mitt her da, men for meg, det å møte Gud på en måte, jeg har vokst opp i en kristen familie og sånn, men det å møte Gud, få et møte med Gud, den levende Gud, på en personlig måte, det bare flippet så mange ting i mitt liv, og jeg skjønte på en måte at, oi, jeg er jo ikke her for å gi meg selv et navn, eller å løfte meg selv opp, men jeg er jo her for å løfte Jesus opp, og gi han et navn. Så for meg så plutselig ga alle de der, det er den trangen til å bety noe, det ga mening, for det handler ikke om meg lenger, det handler om han. Så nå prøver jeg på en måte å leve på en sånn måte, at jeg er fortsatt sånn som jakter på en måte det der, den der trangen til å bety noe, men så slapper jeg likevel av i det, fordi det handler ikke om meg. Jeg er allerede noe. Ja. Så det handler ikke om det. Det handler om at Gud til sin tid skal få lov til å få æren. Mm. Så, ja. Vi er jo forskjellige, men så har vi mulighet til å kunne bruke den med, og det vi har. Absolutt. Til Guds ære, som er noe veldig fint. Mm. Og du er pastor i sentrumskirken. Kan du ikke fortelle litt om det også? Jo, det kan jeg. Ja. Vi er en menighet som har holdt på i 16 år snart, men jeg har ikke vært med hele tiden. Jeg begynte der i 2008, så det var liksom i samme periode der jeg
kontakt til Gud liksom på en personlig måte. Hvor gammel var du da? Nei, da var jeg 13. Ja. Ja. Da var jeg 9, tror jeg. Så. Ja, sant. så ja. Og så er vi en menighet som har plantet forsamlinger litt rundt forbi, som har en i Stavanger og en i Farsund også. Ja. Som er vår drøm og på en måte visjon da. Det handler om å gjøre eller gi Jesus til en ny generasjon. Tenk at det kommer hele veien nye mennesker etter oss, men vi vil oversette evangeliet til et språk som folk forstår da. Ja. Så det er litt vår... Men dere bryr dere om gamle også? Vi bryr oss om de. Fytti, de er de beste. Og vi er heldige som har en gjeng av de i kjerke hos oss som bare er med og backer og tror på det vi holder på med. Så nice. Det første jeg skal gjøre nå, det er å snu denne her. Okay. Jeg kan ha en klokke her, fordi at jeg må følge med på tiden. Ja, bra. Så da har vi gjort det. Da har vi gjort det. Men så skal vi si at det denne podcasten handler om, den handler om kristendom og samfunnsspørsmål. Og du har jo vært litt engasjert i ulike ting. Hvorfor bryr du deg om hva som skjer? Nei, det henger jo sammen med at jeg bryr meg om Norge, da. Ja. Så jeg bare har en sånn der forskjellighet for nordmenn og for Norge, og synes det er spennende både med norsk historie og kirkehistorie, på en måte. Ja. Og synes det er veldig spennende der vi er i dag også. Mm. Det skjer mye bra, og så skjer det mange ting som jeg er usikker på hvor man er på vei, og da får jeg liksom litt behov for å sette ord på noen av de tingene. Jeg har ingen intensjon av å være en sånn der surmuler, eller liksom være en sånn kritisk røst som demoniserer liksom alt som skjer. Men allikevel da, så tenker jeg har lyst til å bruke stemmen som jeg har til å tørre å si noe. Altså det er ikke alltid nødvendigvis jeg er den klokeste stemmen i rommet, men liksom bestemt meg litt for at, ok, hvis jeg kan si noe om det, og jeg føler på en måte at det er noe som brenner hos meg, ja, da vil jeg prøve. Ja. Og så er det mange ganger jeg holder igjen også, altså, og kjenner at, nei, vet du hva, dette blir for dumt, du begynner gjerne å skrive et eller annet, så er det sånn, nei, kanskje, ja. Jeg har ikke kjent på den, du begynner å skrive et eller annet, og så, jeg har til og med begynt å skrive sånn, denne leserinnlegg, og så har jeg liksom gitt meg, og så har jeg tenkt på det etterpå, så bare tenkt sånn, ja, fordi jeg er glad jeg ikke skrev det. Ja. Ja. Men det er jo viktig da, å være engasjert inn i den tiden som vi er. Hvis du kan bare se litt sånn bredt på det, hva tenker du kjerke og sin oppgave er ut i samfunnet? Fordi at kjerke er jo kjerke, og vi er der for å prise Gud, men så ser vi også i det nye testamentet at kjerke var kalt til å nå ut med evangeliet, og at kjerke også hadde noe å si for kulturen og der de var rundt. Så hva er kjerke sin oppgave med tanke på samfunnet sånn bredt sett? Jeg tenker jo at kjerke er egentlig sentrum. Samfunnet er i periferien til kjerke. Og det er jo en liksom provoserende kanskje påstand for mange. Men jeg tror at det er riktig. Jeg tror ikke det er sånn at kjerke er i periferien av samfunnet, og kjerke holder på med sitt, liksom, og så ikke det er noe å si. Men jeg tror egentlig kjerke er helt, helt i sentrum av samfunnet. Og at vår oppgave som Guds menighet, det er, i Jesus sine ord, så handler det om å være lys, og det handler om å være salt. Og i praktisk sett også handler det om å bringe klarhet, altså lys, bringe klarhet, bringe visdom, bringe åpenbaring til hva som skjer i samfunnet vårt. Og så tror jeg også salt har jo den funksjonen at det hindrer verden fra forrottnelse, eller sant? Man salter ting for at det ikke skal råtne. På samme måte tror jeg at kjerke har den funksjonen at man er kalt til å og det handler ikke om at alle andre som ikke er en del av kjerke er, liksom, er med og bidrar til ondskapsfulle handlinger og sånn, men jeg tror vi som kjerke har på en særlig måte ansvar også for å stoppe verden fra forrottnelse, for å bruke et sterkt uttrykk da. Men jeg tror det er noe av det som ligger i det at man er kalt til å være salt. Så ja, både lys, altså bringe klarhet, bringe visjon, bringe oppenbaring, men også salt, altså det der med å kritisere når det skal kritiseres, komme med på en måte innfallsvinkler som ikke andre har tenkt på, og så videre og så videre. Men gjennom alt så skal vi gjøre det i kjærlighet, og det handler om til syvende og sist om å løfte mennesker opp, og så handler det også til syvende og sist om at Jesus skal bli synlig for folk. Det er jo sånn nå at i samfunnet så er det veldig mange ting som de som er i samfunnet ikke forstår med kjerke og hvordan den er. Hvordan tenker du vi skal gå fram med tanke på det at sånn som kulturen er, så er den veldig fremmed, kanskje mer enn før, for kristendom og hva vi tenker. Og du ser jo bare når du leser i kommentarfelt, og når du leser innlegg og i avisene generelt, at mange ikke er så veldig glad i kristendom. De er i hvert fall ikke glad i den type kristendom som sier noe om
hvordan en skal leve livet og sånn. Ja, hva var spørsmålet? Ja, kikker. Jo, hvordan går vi frem med tanke på det? Ja, godt spørsmål. Ja. Jeg føler jo... Nei, jeg føler det er veldig interessant det du sier. Og så er det samtidig sånn at på en måte så har kjerka kanskje i Vesten og i Skandinavia hatt det ganske enkelt seg de siste 100 årene da. Mm. Og så har det på en måte snudd kanskje de siste 20. Kanskje. Jeg skal være forsiktig med å generalisere det da. Men det er klart, det har vært tider der det har vært mye større kontraster mellom kjerke og samfunnet enn det er i dag. Ingen av oss ble drept her i Norge, for eksempel. Nei, det skal man være veldig glad for. Og det er klart at når den første kjerke fant sin plass i verden, så drev de på halshogd og steina lederne deres, på en måte. Så på en måte så har vi det veldig greit. Mm. Samtidig så tror jeg at ordet forfølgelse, selv om jeg skal være forsiktig med å bruke det, det er nok kanskje noe som man i større grad begynner å kjenne på da. Altså at det er noen ting som ikke er lov å gjøre eller si fordi at man har den troen som man har. Mm. Og det er klart, det må man forholde oss til. Og det tror jeg kan være vanskelig. Så jeg opplever nok kanskje at man går inn i en tid der det er vanskeligere og vanskeligere å være en kristen i Norge. Og det er i og for seg helt greit. Men så samtidig så blir det jo vanskeligere og vanskeligere å mene noe som helst som ikke er politisk korrekt da. Mm. Så det er jo utfordrende. Jeg tror det man skal, i den tiden som ligger foran, så tror jeg at vi som kristne skal med frimodighet gjøre det som vi er kalt til å gjøre, og komme sammen, tilbe Gud, tørre å leve annerledes, og stå i den, la oss si, forfølgelsen da, som måtte komme. Mm. Har vi kanskje blitt litt sånn bortskjemt av at vi tenker at kristendom er, eller generelt, i samfunnet, så har vi jo ytringsfred og alle like gode og sånn, så har vi tenkt det at ja, selvfølgelig, dette er jo det kristne livet, du kan være kristen og alt er helt chill og alle ligger med deg og sånn. Mm. Og når noen plutselig ikke ligger deg da, så er det veldig utfordrende. Ja, og det som er utfordrende her, sånn som jeg sa, det er jo at man har kommet til et punkt der de kristne verdiene lever såpass sterkt. Altså, jeg pleier å si, hvordan vet man at kristendommen er sann? Jo, fordi han fungerer, på en måte. Det kristne livssynet fungerer. Man vet at å bygge et samfunn på plattformen av de kristne verdiene, det er det beste samfunnet. Mm. Altså, alle historikere mener det. Mm. Altså, det er en gedigen forskjell før og etter Kristus, på måten man forholdt oss til hverandre, og hvordan man bygde samfunn. Så de aller fleste historikere og andre er enige at det er den beste måten å bygge et samfunn på, basert på menneskeverd og likestilling og nestekjærlighet og så videre og så videre. Problemet nå er at, for å bruke et gøy uttrykk fra en fyr som heter Mark Sayers, han sier at nå vil alle ha kongeriket, men ingen vil ha kongen. Stemmer. Ikke sant? Altså, nå vil alle ha de verdiene, men ingen bryr seg om hvem som kommer med de. Ja. Og det gjør jo at man får et problem da, fordi nå er på en måte verdiene gjort til guder. Mm. Ikke sant? Alle vil ha likestilling, og alle vil ha toleranse, og alle vil ha rettferdighet, og så videre, og så videre. Som er helt topp det. Yeah. Men når det blir på en måte sånn der overordnet alt og alle, at hvis ikke du tolererer, hvis ikke du kommer med likestilling, hvis ikke du gjør alle disse tingene her, så skal man korsfeste deg. Ikke sant? Og det er litt der vi er på vei nå, kjenner jeg. At man på en måte, det er med korsfeste folk i toleransens navn. Ja. Det er en ganske interessant greie da. Der folk blir deplattformer, og folk blir kansellert for det ene og det andre. Kan du bli kansellert? Nei, kjenn nå. Vi venter på det. Kanskje etter den podcasten? Ja. Nei, det er ikke lurt å stille opp på podcast med meg. Det vet alle hva som skjer, da. Jeg visste ikke hva jeg skulle si nå. Men så, med tuller, så da hadde jeg galt ut av det. Ja. Men. Kom igjen da. Alle vil være kongen. Alle vil være konge. Er du konge? Jeg er ikke konge. Nå fikk jeg det. Ja, kom. Det jeg skulle si var,
Sånn som det kristne verdensbildet fungerer, så har vi en Gud som er på toppen, som har skapt alt, og som definerer alt. Og moral, hvor har vi det fra? Jo, vi har det fra Gud. Det er Gud som definerer hva moral er. Hvis toleranse er bra, så er det fordi Gud sier det bra. Hvis kjærlighet er bra, så er det fordi at Gud sier at kjærlighet er bra. Og det, i samfunnet i dag, så er det mange ting som vi ser på som godt, og ser på som bra, som absolutt er bra, men som vi i samfunnet i dag har tatt, og ikke, vi ser ikke hva som er kilden til det, men vi ser heller de tingene, sånn som du sa, som en sånn, ja, sånn som en sånn ting i seg selv, som, ok, jeg skal holde til dette, jeg tror på dette, men vi glemmer at for at vi skal kunne tro på de tingene der, så må vi faktisk ha et fundament, vi må faktisk ha et utgangspunkt, så ser du den? Ja, Herman, og jeg tenker sånn, menneskeverd for eksempel, det er et veldig godt eksempel egentlig, for de aller, aller fleste nordmenn i dag da, tenker jo at alle mennesker er like mye verdt. Stemmer. Men hvorfor i all verden tenker de det? Mm. Det er jo ingen mening. Ja. At noen som er invalide og som mangler en arm og en fot og hjerneceller og det ene og det andre, og kromosomer, hvorfor i all verden er de like mye verdt som alle andre? Altså, ja. Jeg vet jo det. Ja. Sant? Men hvordan kan folk mene det? For de har jo, altså for å være ærlig, det er mange som ikke har eller, vi som mennesker har jo ikke alle sammen samme samfunnsøkonomiske verdi, for eksempel, ikke sant? Og det er jo alle enige i det, men samtidig så er alle enige at jo, men alle er like mye verdt, men hvorfor i all verden er de det? Sånn, vi forstår jo at det handler om at vi er alle skapt i Guds bilde. Han er skaperen, han er designeren. Vi er pustet på av han. Vi låner Guds pust. Vi har evig verdi fordi at vi er en forlengelse av hans kreativitet og hans kjærlighet. Altså, alle disse tingene, de skjønner jo med. Men og så litt sånn blindt, så bare mener folk ting. Men dette er en helt ulogisk tanke før Kristus, for eksempel. Der er det jo klart, der satt den jo, og bare i Norge, heivet noen ungene ut i skogen og lot de dø der. Sånn, for de hadde ikke hvorfor ikke, liksom? Ja, hvorfor ikke? Ja. De hadde ikke noen verdi hvis at de feilte noe, eller sånn. Og før Kristus også, så var det sånn der, det var konger og keisere som hadde en million slaver og hadde drept en million til, og så ga folk tommel opp. Ja, fantastisk, for en keiser var. Han er jo helt konge, han forstår jo hva det går, han er mektig og bra. Og så kommer Jesus inn i historien, og så er han kongen som vinner med å tape, som seirer med å dø, og som blir opphøyd ved å bøye seg ned. Yeah. Og så endrer det hele måten man tenker om menneskeheten på, og tenker makt på. Yeah. Og så plutselig så begynner man å sette verdi på de svake, begynner å sette verdi på det å være selvoppoffrende, og så videre og så videre. Men det er en helt ulogisk tanke for Kristus. Yeah. Men, og det er jo et godt eksempel på hvordan man bare vedtar at ja, alle mennesker er like mye verdt. Og så ser man jo da at for eksempel i abortsaken, uten at vi nødvendigvis skal gå inn i det nå, da, så ser man jo at der begynner det å på en måte, der begynner ting å liksom glippe da, eller begynner, ikke sant? Og da må de kristne stå opp, og da må vi også tørre å peke på Gud, for hvis ikke så har vi ingenting. Ja. Abortdebatten er tapt den uten Gud. Mm. Og det er jo en viktig ting her, at vi har et grunnlag som kristne, som i en viss forstand samfunnet allerede sier de tror på, i at de holder til verdier og holde til ting som de... Ja, for det fungerer, ikke, sant? Ja, de har ikke... De tror på ting som ikke er noe grunnlag for å tro på, med mindre det finnes en skaper Gud. Så det man kan si da, er jo, hei, dere tror på alle disse tingene, hvorfor tror dere på det? Og så kan vi pege på de områdene der man tror ting som bryter med det, og si at det finnes faktisk en Gud som har skapt verden, og det som skjer her, abort for eksempel, er galt på grunn av det. Her bryder vi med hva som hva Gud sier om mennesket, og det er galt av den grunn. Av samme grunn som jeg vil si det at enten du er 2 år eller 78 år eller du er 20 år, og uansett hvor mye du kan bidra til samfunnet, så har du like verdi. Det samme fundament, det samme grunnlag. Det kan også si noe om mennesket før det er født. Men også når vi snakker om abort og det som har med det, så har jeg en litt sånn interessant observasjon, så du får si om du er enig. Okay. Og det er
det at når det kommer til samfunnsengasjement, så sier det at ofte så engasjerer samfunnet seg, nei, det, ofte engasjerer kirken seg, skulle jeg si, i de sakene som er litt sånn mainstream å være engasjert i. Så for eksempel rasisme. Ja, ja. Vi får på en sånn svart greie på Instagram. Du, jeg så du hadde. Ingen kritikk av det. Men det er lett å gjøre, sant? Ja, ja, ja. Og moderne slaveri tar avstand fra det. Ja. Sykt tøft du er som tar avstand fra moderne slaveri. Skikkelig tøft. Nei, altså, men vi tar avstand ifra ting som alle andre i Norge tar avstand fra, basically. Mm. Og går veldig inn i sånn type debatter som er mainstream og tenker, vi er samfunnsengasjert. Men så tenker noen ganger, hvor er kirka resten av året? Mm. Altså, hvor er vi når 10.000 barn i Norge ikke vokser opp? Mm. Fordi at mora eller foreldrene heller har lyst at å på en måte ha et komfortabelt liv, eller ser på det å få et barn som et for stort offer, og vil heller offre barnet. Hvor er vi da? Mm. Hvor er vi når ytringsfriheten blir innskrenket? Hvor er vi når det snakker om konverteringsterapi? Hvor er vi når det snakker om alle disse sakene her, som kristne kan si noe om, da, som er der det er upopulært å mene noe om det? Reflekter. Ja, det er en interessant analyse. Jeg tror at man vi skal være forsiktige, fordi kirka er ikke kalt til å være sånn der menings liksom hub. Mm-hmm. Kom her og hør på masse meninger. Ja. Sånn, vi har et budskap som handler om nåde, tilgivelse, forsoning, og som handler om nytt liv i Jesus Kristus. Og jeg tror man kan bli, hvis man ikke er forsiktig da, så blir man også fort blendet av alle de superviktige temaene der ute, altså missen det som Gud har kalt oss til å gjøre, og det å gjøre disipler av alle folkeslag. Mm. Og det er på en måte, det gjør at man skal være litt sånn der, jeg har ikke lyst til å bli en sånn pastor eller leder som bare er han der fyren som har masse meninger om ting. Sinna pastoren, sant? Og det tror jeg ikke vi kristne skal liksom ta et sånt image, liksom. Men det betyr heller ikke at man ikke skal si noe, som du er inne på her nå, i kontroversielle ting. Og så er jeg litt opptatt av at, for dette er utfordringen, ofte så er det sånn at de som bør si noe, de sier ingenting. Mm-hmm. Og de som ikke burde sagt noe, de sier veldig mye. Ok, hva mener du med det? Nei, det betyr at det er helt feil folk som sier ting. Som folk som meg? Nei, ikke sånn folk som deg. Men folk som ofte er veldig sinte. Ja. Eller har en litt sånn der misforstått teologi på et eller annet. Ja. Ikke sant? Eller er veldig, ikke helt sosialt, kanskje så flinke eller whatever. Mm. Og så blir det, fordi at de er litt sånn uredde, så blir det fort de stemmene man hører. Ja. Og så blir man, da som kristen blir man jaffel sånn, ok, da tar jeg jaffel avstand. Ja, for jeg kan ikke bli assosiert med han. Nettopp. Ja. Og det er jo en utfordring. Så jeg har, og i inngang til dette året her, så har jeg sagt til Gud sånn at, Gud, du kan gjerne bruke meg. Jeg har ikke sånn kjempelyst, men nå føler jeg ikke det er så mange stemmer. Du må godt bruke meg, ja. Hvis det er hensiktsmessig. Mm. Litt sånn vag bekjennelse der. Men, men det var i hvert fall det jeg gikk inn mot dette året og sa, og så opplevde jeg at Gud har gitt meg noen ting, og jeg håper og tror at jeg kan være en sånn stemme, for jeg tenker litt sånn at alle bør ikke si noe, men noen må. Ja. Sant? Jeg tror at kristne sånn generelt sett skal ha lave skuldre i forhold til at, ok, det er greit at jeg ikke sier noe om hver sak hele tiden. Men så tenker jeg også, noen må. Ja. Og det er kanskje akkurat denne balansen, og vi må klare å utruste dem og finne dem, hvor er disse stemmene. Og der må kirke generelt sett bli bedre, tenker jeg på. Vi tenker ofte sånn der, ja, du kan dette, bli med inn i sirkelen. Ja, du er flink å synge, ja, men da må du synge her. Eller du er flink å skrive, ja, men da må du være med i liksom preken, skrive teamet vårt, eller whatever. Ja. Så liksom, ta folk inn, og så burde vi heller tenkt å sende folk ut. Åja, shit, du skriver, ja, du må skrive mer. Send ting til VG og Aftenposten, og liksom få det ut. Mm. Liksom, prøv å finne ut hvor er folk hen. Hva er de stemmene? Hvor er de stemmene? Utruste de, ja. Løfte de opp og hjelpe de til å være gode stemmer. Og det tror jeg er kanskje, jeg har ikke noe svar her, men jeg tror det er
viktig i hvert fall at kirka begynner å gjøre den jobben. Mm. Ikke si at alle må ut og liksom kampanjer på sosiale medier for enhver minste ting. Mm. Men hvor er de stemmene som man trenger, og som Gud har gitt en stemme til, og løfte de opp? Så kirka er på en måte litt nøkkelen her. Ja, at kirka utruster. Definitivt. Og du har jo også snakket om viktigheten av menighet. Mm. At vi alle er del av en menighet, og det er jo jeg også veldig enig i. At kristendom er ikke sånn solo-show, der du har noen kristne som er sånn YouTube-kristne. De er jo verste som finnes. Jeg var en sånn for en tid tilbake. Hva er YouTube-kristne? Nei, det er sånn som kun ser på YouTube og ikke går i kirke. Ok. Ja, det er, sånn, er det det samme som en festival-kristen? Som kun er kristen på festival? Det kan være. men det er jo mye interessant på YouTube, altså alt jeg kan, det er jo der på YouTube. Ja. men YouTube måtte roten til alt godt, og samtidig til alt ondt. Mm. Så du kan jo være der og bli radikalisert. Og, det er viktig å være en plass der man er en del av et fellesskap med ulike folk, og folk som kan bli kjent med deg, og som er annerledes enn deg, som kan utfordre deg på kjempebra. Det som du sier og gjør. Og det er jo en god ting også, med tanke på det at vi ønsker jo at når folk går ut i samfunnet, at det de sier er ikke bare ekstremt og at man bare sinner, men at det er nyansert. Mm. Og for min del så var det veldig viktig å komme en del, være en del av en menighet med andre folk, der jeg fikk møte folk som tenkte annerledes enn meg. Ikke bare sånn, det er sannheten, og så ut og så slå alle. Ja. Så det tenker jeg er veldig viktig, men en ting jeg også vil snakke litt om, det er jo disse herne sakene, eller for å si det på en annen måte, der samfunnet og kirke har veldig ulike tanker om hva som er rett. Mm. Det ser jeg også på som et interessant tema. Mm. For du har, si seksualitet for eksempel. Mm. Så jeg har engasjert meg litt i seksualitetsdebatten rundt dette her med konverteringsterapi og homofili og sånne ting. Og det som jeg har sett er det at kirke veldig ofte i litt sånn frykt for å hvordan skal du si det, for å altså de har ikke lyst til å være kontroversielle, derfor så tidlig om disse viktige temene. De snakker ikke så veldig mye om seksualitet og identitet og ekteskap, og de bygger på en måte ikke det fundamentet. Og det som skjer da, for å høre dine refleksjoner om dette etterpå, det som skjer da i min mening er, eller sånn som jeg har sett det, er all informasjonen en har om disse temaene, når det kommer til hvordan verden fungerer, det kommer ifra andre plasser enn i kirka, fordi kirka snakker ikke om det. Mm. Så du har jo Pride og med alt det står for, og det er jo ikke bare en Pride-parade en gang i året, det er på en måte en del av kulturen også, en måte å tenke på, en måte å tenke om mennesket på, og det er en ens identitet på en måte knyttet til ens seksualitet, sånn at en må leve ut sin seksualitet for å leve et fullkomment liv, og alt som har med det å gjøre. Det er en del av kulturen, og det er også en del av hva ungdommer og alle vokser opp i. Og så sender vi på søndagsskolen en gang i uka, og der de tegner bilder av Noahs ark, og så er kanskje det litt for lite til å jobbe imot alt det som de hører hver dag, for eksempel på skolen. Ikke nødvendigvis av lærerne, men bare en del av miljøet de er en del av. Så ser du noe av det samme? Er du enig eller uenig i alt jeg sa nå? Ja, jeg tenker jo, ta Black Lives Matter eller Pride, det er kanskje andre eksempler også. Mm-hmm. Men dette er jo, på en måte så er jo dette en sekulær vekkelse. Sant? Det har veldig mange av de samme type faktorene som en vekkelse har. Sant? At flere våkner opp for noe. Og det som også er interessant, det er liksom en ting. Den andre tingen er at sånn som Pride da, som
man ville tenkt, eller som du skisserer, som på en måte, her vil kjerke og samfunnet kanskje være veldig uenige. Ja. Samtidig så er det interessant å merke seg at, eller sånn som jeg ser det, så er egentlig Pride en litt sånn ref det vi har snakket om her nå. Mm. Egentlig bare en forlengelse av kristne verdier. Ikke sant? Det er egentlig, sagt veldig på spissen, ateisme er på mange måter en greie av kristendommen. Ja. Sant? Altså, ateisme er en ganske ny greie, som egentlig kommer ut ifra der kristendommen er per i dag. Og jeg tror at, ok, hva skjer da når du, sånn som du sier, du tar verdien, men du fjerner kilden, sant? Du tar kongeriket, men du driter i kongen. Da blir det å jakte på disse verdiene. Da må man kjøpe premiss om at verdien i seg selv vil gi deg svaret, ikke sant? Derfor så lever veldig mange i vestlig kultur i dag, har kjøpt premiss om at kjærlighet er for eksempel det største og viktigste og mest, på en måte, i forhold til autoritet, hva som har autoritet, så er det på en måte kjærlighet som er på en måte, det er guden. Yeah. Bibelen sier Gud er kjærlighet, yeah. Men samfunnet sier kjærlighet er Gud. Yeah. Det er kjærligheten i seg selv som er Gud, derfor sier alt man har med kjærlighet å gjøre, yeah. Det må en på en måte tilbelle, det må en legge seg unna. Så jeg tenker på en måte så tenker jeg er ikke overrasket over at det går den veien, og samtidig så er jeg, som du sier, så er det en ball til oss som kristne, der vi må tørre å i egne rekker først og fremst snakke sant om hva som skjer rundt oss, og tørre å utfordre mange av disse tankene som på mange måter er seiler sin egen sjø da. Ja. Men du er pastor, så hvordan tenker du, hvordan snakker vi om disse temaene? Fordi at det kan jo være det er folk i menigheten som kommer inn som har slitet med sin kjønnsidentitet, synes det er vanskelig å ha den kroppen de har, eller slitet med sin seksualitet. Hvordan snakker vi om det her temaet på en måte som er forståelig, og som samtidig også er sann? Ja, ikke sant. Jeg tenker jo at man må vise forståelse. Jeg pleier å si at følelser er alltid ekte, men de forteller ikke alltid sannheten. Sant? At man føler det, og det er reelt, men at det ikke nødvendigvis peker på det som er sant. Ja. Sånn at ingen kan si til deg, nei, den følelsen stemmer ikke. Hvis noen sliter med sin kjønnsidentitet eller seksualitet, så er jo ikke vi som kristne eller jeg som pastor kanskje sier, nei, det gjør du ikke. Bare slutt med det, liksom. Ja, slutt med det, ja. Det blir jo som å si liksom, til en sulten person, ja, slutt med det, bare vær mett. Det går ikke an å holde på sånn. Så alle følelser må vi behandle som ekte følelser. Vi må tenke at folk snakker sant når de sier disse tingene, og det tror jo jeg på, selvfølgelig. Og så må man samtidig utfordre tanken om at bare fordi man har følt det, så betyr det ikke at man trenger å være et offer for det. Eller bare fordi man har følt det, så betyr det ikke at det trenger å være sant. Og det igjen, her henger jo litt sammen med, hvis man har kjøpt dette premisset om at kjærlighet er det største og viktigste og beste og det øverste, så må man samtidig, hva betyr det da? Hva er kjærlighet hvis ikke det henger sammen med følelseslivet vårt? Så da har man samtidig sagt noe om at det er følelsene våre som er det viktigste. At selv om folk sier noe annet til deg, så skal du dride i hva andre sier til deg, fordi at det er følelsene dine som uansett har svaret. Og vi sier jo bare følg hjertet ditt, som Disney har lært oss. Og så har vi på en måte bare akseptert det som en sånn der, da blir alt bra. Hvis du følger hjertet ditt, min erfaring er at hjertet mitt har ikke svaret på en dritt. Og jo mer jeg går inn i hjertet mitt og prøver å finne ut hva som ligger der, jo mer innser jeg jo at det er jo ikke noe nytt der. Altså, du har et bilde av en løk eller noe sånt. At hjertet er som en løk, sant? Hvis du blar opp i en løk, eller hvis du tar av lag på lag med løk, så finner du bare mer løk. Du finner ikke noe nytt der. Og sånn er det, og hvis du holder på lenge nok, så begynner du å grine her også. Og litt det samme effekten tror jeg det har på hjertet, at hvis du graver hjertet, så finner du bare mer av det du allerede vet er der. Og hvis du holder på lenge nok, så begynner du å grine av det også. Blir du deprimert, fordi at det er ingenting nytt der. Så jeg tror ikke svaret er å gå inn i seg selv. Det handler egentlig om å gå ut av seg selv, finne svaret. Det ligger utenfor her inne. Du trenger et trosystem, du trenger rammer som kontekstualiserer det du føler. Og det tror jeg er superviktig, og det vi må lære folk da, at bare fordi de har følt noe, så betyr det ikke at det er sant. Og så skal vi være kjempeforsiktige med å konfrontere folks følelser og si nei, det stemmer ikke det du føler. Vi skal møte folk med omsorg, og vi skal møte folk med forståelse. Og så må vi samtidig tørre å utfordre noen av de tingene som egentlig er en illusjon. Ja.
Og det er kanskje den store, store oppgaven. Snakker dere om dette i deres menighet? Vi gjør det. Mm. Og vi hadde nettopp en serie som vi kalte for Fake News, som var, eller det er en stund siden vi hadde det nå, ja. Men der vi også hadde et av temaene var kjærlighet, og der vi tok tak i liksom ting som man hører om kjærlighet da, og som høres fint ut, men ja. Som ikke nødvendigvis stemmer. Mm. Så vi prøver liksom å gjøre noen sånne ting da. Ja. Men når dere snakker om det, nevner dere snakker dere om kjærlighet som bred forstand, eller tar dere opp disse temaene som har med seksualitet litt mer konkret, og altså homofili for eksempel, kunne du brukt det ordet i en preken? Homofili? Ja. Ja, det har jeg gjort, og vi er kanskje spesielt flinke på det når det kommer til ungdommer, føler jeg. Mm-hmm. Ikke bare hos oss liksom, men jeg føler det liksom rundt forbi at det å snakke om sex, seksualitet, ekteskap, homofili, samboerskap. Mm. Jeg føler på en måte det er på dagsorden rundt forbi. I hvilken grad det er bra alt som blir sagt, det vil jeg ikke liksom verifisere her og nå. Men, men jeg føler det er mye, mye bra da, og mye sunt. Ja. Ja. Det som kanskje skjer, eller kanskje, er jo at det er en sånn denne sosial greie, med visse normer en burde følge. Mm. Må ikke gjøre det, må ikke gjøre det, må ikke gjøre det. Men så snakker vi kanskje ikke så veldig mye om det. Sånn, om hva kjerker egentlig tenker om det, så folk har bare sånn der, ja, nei, det, ingen, vi må ikke gjøre det. Du må ikke ha sex for ekteskap, på en måte. Mm. Men så har det egentlig ikke vært noe snakk om seksualitet i menigheten. Og det, da mener jeg ikke når vi skal være snakk om seksualitet, men vi skal ha sånn den ung.no, der vi skal være kjempe sånn grafiske og liksom si alt. Altså, for det er en menighet, det er ikke poenget mitt. Ja. Men at vi ikke snakker om disse tingene her fra sånn der, teoretisk eller noen ting, om hva det betyr. Mm. Og bare vet at det er ikke akseptert. Mm. Og rundt seksualitet med tanke på homofili og sånn, at kanskje noen merker at de er tiltrukket til samme kjønn eller noe sånt, og så får de seg en gutt for seg en guttkjæreste, eller en jente for seg en jentekjæreste, og så tenker de sånn, nei, ja, men hva med menigheten? Mm. Fordi at de vet det er ikke akseptert, men det blir ikke snakket om. Mm. Og jeg er jo ikke alltid i de miljøene som du er i, siden jeg ikke er pinsevenn. Det vil si, jeg går i pinsemenigheten nå, faktisk. Ja. Men det får vi spare til en annen gang. Men du kan jo si litt sånn, hvordan du observerte at det er. Fordi til nå henviser jeg jo til ting jeg har både observert, og som jeg har hørt i ulike miljøer. Og folk må også ha typisk brødet ut fra kristne menigheter, som forteller at sånn her var det. Og du tenker sånn, men det er jo ikke bra. At vi bare ikke snakker om det. Nei. Ja. Helt sant. Men det første som må adresseres her, det er at trosopplæring er ikke kirkens oppgave. Det er hjemmet sitt oppgave. Egentlig. Mm-hmm. Så, eller, det blir kanskje stygt å si det, men man gjør jo det i samarbeid. Ja. Men den primære trosopplæreren er forelderen. Mm-hmm. Og det ser man også for folk som har bevart troen. Ja. Gjennom tenår og inn i liksom, studenttilværelse og 20-årene. De som bevarer troen, og det er jo 7 av 10 gjør det ikke, så det er jo helt krise, men av de som bevarer troen, så er nesten alle, det er ingen som peker på pastoren, sant? Det er ingen som peker på læreren, det er ingen som peker på vennene sine engang. Mm. Nesten alle er folk som har hatt en kristen far eller mor som har drevet trosopplæring hjemme. Og det burde jo vært et varselskudd for veldig mange foreldre, at fytti grisen så viktige foreldre er da, til å snakke om ting hjemme. Mm. Og der tror jeg vi bommer fullstendig, og i kristne miljøer så tror jeg vi er elendige på det, at foreldrene snakker om ting hjemme, uten at jeg vet hva som foregår i alle hjem, så er det min liksom hunch på det. Og så det er det primære, det må skje. Ja. Men det er jo en grunn for at jeg ikke vil snakke noe, sant? Jeg tror det er veldig mange foreldre selv som er usikre, og som ikke vet hva de tror og mener og føler og tenker og leser. Mm. Og så der kommer jo kjerke inn da. Ja. For der må jo kjerke tørre å si noen ting også, som gjør at foreldrene tørre å si noe. Ja. Og der må kjerke være tydeligere på en del ting. Mm. Og nå er vi nok kanskje oppe i en sånn dilemma der man må velge, skal vi være mer liberale eller skal vi være mer konservative? Nå er det for mange, både i pinsebevegelsen og andre, som på en måte
hva mener vi egentlig? Så tar vi ikke noen sånn skikkelig sånn ståsted, så behandler vi ting litt ulikt. Ja, altså. Ja. Homofili der, og samboerskap sånn, og så er det litt sånn der, heisan hoppsan, mm. vi tar litt på feelingen, mm. Og så må vi kanskje stoppe opp og si, ok, hvor er vi egentlig? Mm-hmm. Og så må vi enten bli mer liberale og stå i det, eller så må vi bli mer konservative og stå i det. Mm-hmm. Det tror jeg. Ja. Jeg vil bli litt mer bibelsk, jeg. Ja. Bare, det er det viktigste, ja. Mer bibelsk. Ja, som betyr konservativ. Ja. Nei, da. Ja. Ja, men det er sant. Man må jo det. Man må jo bli bibelske. Ja. Men det er jo liksom det der med at man leser og kan tolke ting forskjellig, og det er for så vidt greit. Men man må ikke, eller man må tørre å stå i ting, sant? Det er det jeg mener, at man, dette, her er vi, og om det er noen som ikke finner seg hjemme i det, eller ikke har lyst til å være med på den skuter, ok. Da er det, lever vi heldigvis i et samfunn som Norge, der man har det luksus problemet at man har mange menigheter. Mm-hmm. Og da kan man også benytte den muligheten til å si at, ok, da hvis det ble helt liksom umulig for meg å være en del av denne menigheten her, på grunn av denne lille, bittelille tingen, så får jeg heller finne meg en annen menighet. Det tenker jeg. Samtidig så tenker jeg også at, jeg pleier å si at å bytte menighet kan være riktig, men det er som regel feil. Fordi at man må tørre å leve i friksjon med menigheten sin. Og litt sånn som du sa innledningsvis også, man blir bedre av det. Mm-hmm. Sant? Man blir utfordret av det. Ja. Og det er sunt for oss å leve og være rundt andre mennesker som mener andre ting enn oss. Mm. Ja. Men så kommer det jo kanskje litt an på og, hvor lang tid den går. For hvis sentrum plutselig hadde funnet ut at ok, nå skal vi faktisk begynne å lese Koranen, og ja. Sånn så har jeg kanskje sagt, ok, så her går vi litt for langt. Ja. Så det er jo viktig også å plassere ting i ulike kategorier, i hvor sentralt er det her. Og der vet jeg jo, i pinsebevegelsen, at det har vært litt sånn diskusjon rundt også i det her, hva heter det, teologisk refleksjonsgruppe, om homofilispørsmålet for eksempel. Mm. Hvor er det? Mm. Der kanskje noen vil være veldig tydelig på at det her er et spørsmål som skiller på en måte rett, altså sant tro fra falsk tro, mens andre kanskje, jeg vet ikke hvordan det er i refleksjonsgruppen, men i pinsebevegelsen generelt i hvert fall, andre tenker litt annerledes. Men vi ser jo litt sånn hva som har skjedd med den norske kirke også, at man har fått ulike syn på ting, og så er det bare glidt mer og mer fra hverandre sånn sett, og så blir det litt sånn, hva er egentlig den kristne troen? Mm. Og så har du noen som er litt der at de snakker om, de vil snakke om kristendommen, men de vil aldri definere hva det er. Mm. Og de kritiserer alle som definerer hva det er. Mm. Ja. Men det jeg tenker nå er at vi kan gå videre og snakke litt sånn om noen av de temaene som du har engasjert deg i litt sånn spesielt. Og vi snakker jo om seksualitet og det nå. Og jeg leste av deg for, jeg vet ikke om det var tidligere den uka eller siste uka eller noe sånt, Vårt Land, noe om en sånn epleskrått-metafor, ja. som går på seksualitet, og som går på dette som har med sex før ekteskapet, og ting som blir sagt innen de kristne menigheter, altså jeg har aldri hørt akkurat den, men jeg har hørt liksom lignende ting, som folk reagerer på fra utsida. Så først så kan du jo bare si hva du har å si til den metaforen. Altså, tanken går på en måte på at et menneske er et eple, og hver gang man sånn, er intim med en annen person før han gifter seg, så er det akkurat som noen tar et bit av det eplet. Mm. Da blir det implisert på en måte at man ikke er et helt menneske. At man mister noe veldig viktig da. Mm. Du har også det her med en fyrstikk som på en måte brenner. Mm. Og du kan også kanskje si det at det, akkurat som du har en rose du bare, som går rundt fra person til person, og når du får den tilbake igjen, hvordan ser den ut, og er ikke så veldig fin, nei. Så det her er jo sånn som bilder som folk har brukt i menigheter, som folk har reagert på, og hva har du sagt til det? nei, jeg vet ikke. Sånn som du også sier her, at dette er jo ikke en metafor som jeg føler jeg lever i dag. Har aldri hørt den. Men det har kanskje vært et større problem før. Jeg er i hvert fall fan av når man skal gi bilder og analogier på ting. At man, alle bilder halter selvfølgelig. Men at man
er litt forsiktig. Og i hvert fall tør å nyansere dette på, og si sånn, dette bildet gir ikke helt mening, men sånn og sånn. Ja. Og akkurat, akkurat å bruke et sånn sterk bilde som det, så sier jeg en dårlig, ja, det er en dårlig bilde. Jeg er mye mer opptatt av å, i hvert fall når vi snakker om seksualitet og sånn, så er jeg mye mer opptatt av å snakke om at, for bakgrunnen for dette er at man ønsker å si noe om at det er viktig, eller det er hellig. Ja, det betyr noe. Det betyr noe, ja. Det er ikke bare kropp er kropp, som veldig mange sier, ja, kropp er kropp. Men det er jo, ingen er jo egentlig enig i det. Fordi det er jo en grunn for at man har 2 år med MeToo-saker, altså det er jo nettopp fordi kropp er ikke bare kropp. Ja. Sant? Så vi skjønner jo det, og det tror jeg også at når jeg snakker om disse tingene, så har jeg veldig lyst til å på en måte prøve å finne bilder som sier noe om at det er sterke følelser i sving, og derfor må vi ta vare på dem. Yeah. Derfor trenger de rammer. Med all nytelse har jo potensial til å bli destruktivt, sant? Enten det gjelder mat, eller alkohol, eller det gjelder sex. Yeah. Sant? At mat er helt topp det. Men hvis du spiser når som helst, med hvem som helst, så mye du vil, hele tiden. Hva som helst. Ja. Hva som helst. Så blir det destruktivt. Ja. Så da blir det, nei, da kan mat faktisk ta liv av en person. Sant? Ja. Og sånn er det med alkohol. Ja. Helt fint å drikke alkohol, men hvis du skal ha tenkt å drikke så mye du vil, hvor som helst, med hvem som helst, når du vil, ja, da blir det destruktivt da. Ja. Og sex er akkurat det samme. Ja. Så man trenger rammer for alle disse tingene. Og den bibelske rammen for sex, den heter ekteskap mellom mann og kvinne. Ja. Og det handler om da. Og hvordan forteller vi dette til ungdom som kommer inn i menigheten, eller egentlig bare folk generelt? Dette som har med hva Bibelen sier. Fordi det, ok, denne metaforen, det var en ting, men det kan jo være at det er en litt sånn avsporing av selve debatten, at man tar opp noe som egentlig ingen snakker om lenger. For det var bare et sånn eksempel som ble tatt opp. Men bak det da, så er det jo folk som reagerer på det at det som kirka sier, det påfører folk skam. Skam er et ord som blir brukt veldig mye, så det er ikke mitt argument, men folk sier det. Det som kirka sier, det påfører folk skam, og hvis du sier noe annet at sex faktisk skal bli feil eller noe sånt, eller det er ikke like bra som å avstå, da påfører du folk skam, spesielt kvinner kanskje. Ja. Så hva sier vi til det? Ja, jeg tenker mange ting på det, men jeg tror kanskje først og fremst at en utfordring er jo at man hele veien, og det skal kirke tåle kritikk på, fordi man hele veien løfter frem seksuell synd som en eller annen egen klassifisert synd. Ja, egen kategori for det. En egen kategori, ja. Det er liksom overordnet, det er liksom, oi, hvis du toucher bort i den synden, da er du virkelig ille ute. Og det må man bare slutte med. Men grunnen til at det har blitt sånn, tror jeg, handler jo også om nettopp at det er ikke alle synd som er like store konsekvenser for eget liv. Ja. Og det er jo det som er liksom litt av poenget her, er jo at synd er synd. Altså, hvis jeg får det Gud ser fra full perspektiv, så ser han jo ikke hvor høy de bygningene er. Sånn, du ser bare, det blir 2D i full perspektiv. Ok. Sånn tenker jeg litt på det, at på en måte synd er synd. Altså, vi måler ikke høyden på det, det er synd. Så vi skal være forsiktig med å klassifisere det. Samtidig så skal vi likevel tørre å snakke tydelig om de tingene som får konsekvenser for livene våre. Da. Og det er jo en grunn til at man på en særlig måte kanskje snakker om sex, nettopp fordi at det er såpass sterke følelser i sving, og sex er ikke bare kropp, det er ikke bare fysisk, men det er også psykisk, det vet man også. Og det er derfor at voldtekt er så forferdelig. Ja. Sånn? Ikke bare fordi det er fysisk forferdelig er det jo, men det er jo først og fremst psykisk forferdelig. Sånn? Så vi forstår at sex er mer enn fysikk, det er jo psykisk. Ja. Og så er det jo til og med åndelig. Ja. Det er noe som er ment å forene mann og kvinne, det er til og med guddommelig. Ja. Det har til og med Gud å gjøre. Sånn? Så det er både fysisk, psykisk og åndelig, og det, nettopp derfor så vil vi snakke om det på en tydelig måte, for å hjelpe folk. Ja. Ikke for å liksom gjøre livet vanskelig, det er jo ikke der vi er. Men vi er jo her for å hjelpe folk, og jeg tror når man leser Guds ord, og liksom de 10 bud, og bla bla bla, så, så,
så er det jo en grunn for at de ti bud er jo der fordi at man får maks ut av livet hvis man følger de. Ja, det er bra for folk å leve på den måten. Ja. Hvorfor hater Gud synd? Fordi det ødelegger oss. Mm. Ikke bare for å gjøre det. Ja, jeg hater synd bare for en gretten gammel gubbe. Mm. Jeg hater det fordi det ødelegger oss. Synd er jo vårt problem. Det ødelegger først og fremst oss. Ikke sant? Og det er akkurat derfor at Gud har lagt rammer for oss. Det tror jeg vi må klare å kommunisere til dagens mennesker. Mm. At Gud ikke har gitt oss disse rammene for å gjøre ting vanskelig, men egentlig for å hjelpe oss å leve gode og optimale liv. Det må komme fram. Mm. Gud har skapt mennesket med en hensikt. Så når vi lever det livet som Gud har skapt oss til å leve, så er det ikke bare sånn at det da følger med noen sånn løse bud som er fine å følge, som vi kan si at vi er mye bedre enn alle andre, og går rundt og tenker at ja, jeg har ikke gjort det, så jeg er dritbra. Men da lever vi det livet som Gud ønsker at vi skal leve, et verdifullt liv, som også er bra for oss. Ja, ja, ja. Så det er kanskje det som vi burde forsyne, da. Absolutt, og jeg tror mange kristne har liksom, og av og til så hører jeg det litt sånn av kristne ledere og pastor og sånt også, at på en måte, ja, nei, det står jo her, men kunne ønske det ikke gjorde det, på en måte. Ja, vi følger det fordi det står her. Og på en måte så er det bra å komme der i sin reise som disippel, at ok, Gud har sagt det, ferdig snakket. Ja. Altså, jeg tror det kan være en sunn ting, at man stoler på at Gud er vår far, og han vil oss det beste. Og hvis han sier at jeg skal gi tienden min, så gjør jeg det. Mm-hmm. Og hvis han sier at sex hører til innenfor ekteskapet, så gjør jeg det. Ja. Jeg tror det er bra å komme der. Samtidig så må man også forstå at det er en grunn for at Gud sier det han sier. Og jeg tror ikke at det er sånn der, at dette er bare riktig for oss. Jeg tror det er riktig for alle. Ja. Jeg tror at det hjelper, altså, Guds ord er en rettledning for alle, ikke bare for de som tror. Ja. Og vi må undersøke hva er det Gud mener, hva er hensikten, hvorfor sier han dette, hvor stråler Guds fars hjerte fram her? For det er jo, han er vår far. Mm. Han er ikke bare en sint herrfører, liksom. Mm. Han er ikke det. Han er ikke en sint herrfører, han er vår far. Ja. Ikke bare det. Ikke bare det, ikke bare en sint herrfører. Så det handler om vårt eget beste, at vi skal leve på en måte som, altså etter den måten vi har blitt skapt for å leve. Mm. Før har det vært veldig mye fokus på synd. Mm. Hvor kommer det inn i bildet, tenker du? Nå i forkynnelsen, altså. Jeg tror nok vi hadde en mye større forståelse for synd før da, at man forstod hva man la i det begrepet. Mm. Nå er det litt sånn der betent begrep, kanskje? Ja. Bjørn Sterk, ateisten Bjørn Sterk og forfatteren, han, nydelig mann, han sier jo at synd er det beste begrepet i kristendom. Fordi at det gir et språk for menneskets utilstrekkelighet, som ikke resten av samfunnet har. Ja. Og det tror jeg er helt riktig, for alle kjenner jo på utilstrekkelighet. Jeg vil få til noe, men fikk ikke det. Mm. Jeg skulle gjort dette, men så angrer jeg på det, og så kjente jeg det på samvittigheten min. Bibelen kaller det for synd, at man bommer på det som var målet. Om man skuffer gjerne seg selv, eller andre, eller Gud. Mm. Og det er det som jeg kaller for synd. Så jeg tror nok vi må igjen tørre å bygge bro. Man kan godt bruke ordet synd, men så må man forklare det. Mm. Bruker du det ordet? Jeg bruker det mye, men aldri isolert. Mm. Fordi at jeg skjønner at det er såpass betent ord som ikke folk nødvendigvis skjønner. Så jeg pleier alltid å si at synd er alle de tingene som gjør som skader oss selv, andre eller vårt forhold til Gud. Mm. For det er det egentlig handler om. Så jeg prøver alltid å bruke en forklaring eller en... kontekstualisere det da, for å hjelpe folk. Jeg hørte en som sa, sin is the human tendency to mess up. Mm. Som også er en sånn deilig greie, for selv om vi hadde et mål, og selv om vi skulle noe, så har vi denne, det er en human tendency to things up. Der er liksom vi har en tendens til å ødelegge ting, og gjøre ting som ikke er bra. Ja. Selv om man vil det andre, og det er det synden, det er det som drar oss mot å gjøre de tingene som vi vet egentlig ikke er bra da. Mm. Prøv å finne, jeg tror ikke vi skal si det sånn fra talerstolen nødvendigvis, men finne de broene. Folk hører på det også, jeg vet det. Ja. Ja. Det var et sitat. Ja, ok. Hva skal jeg si nå? Det jeg skal si var, det perspektivet jeg gleder litt i der, er det her med at det er en Gud som har skapt oss, som også krever noe av oss rent moralsk, fordi at han er hellig, og det at synd er noe som bryde med hans vilje, og som er galt, ikke kun fordi at det skader noe som har med oss å gjøre, men fordi at det er
en urett gjort imot den Gud som har skapt verden. Mm. Er du med på det? Ja. Ja. Så spørsmålet mitt blir da kanskje, husker vi på det når vi snakker om det her? At vi er faktisk skapt for å gi Gud den ære som han fortjener, mm. basert på hvem han er. Ja. Og at det å leve et hellig liv er jo lovprisning. Ja, 100%. Og dette er et budskap til kristne, mm. først og fremst, fordi vi er Guds tempel, mm. Som Nytestamentet bruker ofte. Og hva er Guds tempel? Og det er hellig. Sånn, vi er et hellig tempel, vi er en del av hans hellighet. Mm. Så vi er kalt til å leve annerledes, vi er kalt til å leve til ære for han. Og det er klart at vi som kristne, dette er et budskap vi trenger å forstå mer enn alle andre. Mm. Så jeg tror det blir liksom dumt å snakke om ære Gud, altså alle tingene hvis man ikke har et forhold til Gud, eller har innsett hvem Jesus Kristus er. Men vi som kristne, vi må kjenne det. Vi må kjenne at ja, det er fantastisk at Gud er vår venn, mm. men han er mer enn venn. Mm. Han er Gud. Så ja, vi må snakke om begge deler. Mm. For det er jo viktig, altså det når vi leser i Bibelen, så er jo det et viktig poeng helt fra starten. Hvordan mennesket går og lever for all slags andre ting mm. enn Gud. Mm. Og jeg tror at en grunn til at det der ble tonet ned litt, eller at folk ønsker å tone det ned litt, er at de som denne kritikken som jeg la frem i starten, som ikke var min egen kritikk, men det folk sier, de snakker med ordet skam. Altså de liker ikke at folk blir påført skam. Så derfor prøver vi kanskje å snakke i mindre grad om det her som har med at det er galt å gjøre. Fordi at folk, da føler folk skyldfølelse, og da føler de at det er ikke bra og sånn. Så du kan jo gi en kommentar på det også. Si det er noen i din menighet som har gått litt for langt da, når det kommer til det her intime. Litt lenger enn det de kanskje så for seg, og så tenker de, filen, det her er jo galt, de burde ikke gjort det. Og så føler de seg bad på grunn av det. Og så vil jo noen si, se her ned et eller annet, du påfører de skam. Det her er jo ikke bra. Ja, men, ja. Og så noen ganger så kommer folk og spør meg, Thomas, hva mener du om dette? Mm. Så tar de en sånn case, for eksempel. Ja. Og så pleier jeg bare å svare, hva betyr det? Betyr jo ingenting jeg mener om det. Mm. Hvis du er kristen, og du har din Bibel, ja. Og du vil ære Gud, mm. så er det det som er spørsmålet. Hva mener Gud? Mm. Og hva er Bibelen? Altså, hva sier Bibelen? Mm. Det er det store spørsmålet. Det handler om at jeg skulle påført noen skam. Ja. Men det handler om hva vi leser i Bibelen vår. Jeg tror synd er det man gjør, altså det er handlingen som mm. man gjør når man har gjort noe galt. Skam er følelsen man får når man har gjort en synd. Mm. Så skammen vår, ofte, det har fått en sånn der unødvendig negativ klang. Skam sier noe om tilstanden i hjertet vårt. Mm. Så det er ikke nødvendigvis negativt heller? Jeg tror ikke det. Nei. Selvfølgelig så finnes det usunne miljøer som påfører mennesker unødvendig skam. Mm. Og det er en egen kategori. Ja. Men den skammen som man oppdager, og det som på en måte den hellige ånd pirker i oss og sier, hei, mm. liksom, der finnes mer for deg. Ja. Ikke gå ned den veien. Ikke vær her. Og så vil han løse oss fra skammen. Mm. 100%. Ja. Men det sier noe om på en måte tilstanden vår, at ok, nå er jeg på et punkt der jeg trenger å møte Gud. Mm. Der jeg trenger å gå til han og si, dette er det som har skjedd i mitt liv, dette vil jeg vende meg vekk ifra. Ja. Og så sier Gud, I'll take it. Mm. Jeg vil bytte den skammen med min frihet. Ja. Så jeg tror det kan lede oss til Gud, og det er jo det er meint å gjøre, mm. Forhåpentligvis. Ja. Så nådeforkynnelsen er viktig. 100%. Mm. Man kan snakke masse om synd, ja. Men vi skal aldri gjøre det uten nåde. Nei. Blir jo det store spørsmålet da. Hvorfor snakke om synd hvis ikke vi skal snakke om nåde? Mm. Det er det Jesus sier til Peter. Gå og fortell alle mennesker at, nå skal jeg ikke ordlyden i dette, men gå og fortell folk at, tenker du at blinde ser og det er? Nei, det er rett etter han har gitt han himmelrikets nøkler. Og sånn, ja. Ja, det står i hvert fall noe om at han skal... Veldig bra i hvert fall. Ja, ja. Noe om at de er dømt. Fortell verden at de er dømt, og så fortell verden at de er frigjort, liksom. Mm. Så jeg tror på en måte det må gå hånd i hånd. Ja. Synd og nåde.